Etter å ha drukket kaffe skal alle gå rundt juletreet. Fangorkestret spiller opp kjente julesanger. Politifolkene tar hverandre i hendene, og sammen med politimesteren og frua, han Richard og Janne, går de rundt og synger. På låven sitter nissen med sin julegrøt, så god og søt. De danser, de hopper, de koser seg. Alle har det artig, og ingen hører at dørklokka ringer. Han Pelle hører lyden av klokka og roper til han Richard. Richard! Richard, det er noen som ringer på døra. Han Richard får stoppa sangen og musikken og går bort og åpner døra. Han tror nesten ikke det han ser. Ute i snøstormen står ei dame og en liten unge. De er mørk i huden og har tynne klær på seg. Han Richard ser at de hutrer av frys. Skilai, kokki, sier dama og ser inn i rommet. Han Richard skjønner at de vil inn. Han åpner døra helt opp og sier, vær så god. Når de er inne, så spør han Richard, hvem er dere? Og hvor kommer dere ifra? Han Pelle skynder seg og sier, Richard, de forstår ikke norsk. Dama ser på han Richard og peker på gutten og sier, kokki, kokki. Deretter peker hun på seg selv og sier, skilai, skilai. De kommer fra et fremmed land, sier han Richard, og ser på de andre. Alle i rommet står helt lydløst og ser på det som skjer. Han Pelle kvisker av bort han Richard. Jeg tror at gutten heter kokki og dama skilai. Vi må få tak i en tolk, sier han Richard og ser på politimesteren. Han Pelle vet ikke hva en tolk er for noe, men hos Sally forteller han at det er en som kan oversette til norsk det som dama sier. Politimesteren ber han Richard om å ringe til en mann som han tror kan snakke det språket som dama snakker. Den lille guttungen går bort til han Pelle og Sally. Han ser på bilene og sier, kokki. Både han Pelle og Sally ser litt genert ut, og derfor så peker hun Janne på bilene og sier, Pelle, Pelle, Sally, Sally. Kokki. Kokki, svarer gutten, og kryper opp i Pelle. Han tar et godt tak om rattet hans Pelle, og snurrer det rundt. Og Pelle kjenner at guttungen er veldig kald på fingrene sine. Det var bra du fikk komme inn i varmen, tenker han Pelle med seg selv. Og Janne gir guttungen varm kakao, og dama får kaffe. Gutten smaker forsiktig på kakaoen. Han ser på Janne, og så smiler han plutselig fornøyd over hele ansiktet. Omsider kommer den mann som kan snakke det språket som den fremmede dama snakker. Politimesteren tar med seg guttungen og dama og tolken inn på et rom. Før han går inn gjennom døra, så snur han seg og sier, dere skal bare åpne julegavene. Han Richard kan lese på merkelappene. Han Pelle er så spent at det kjennes ut som om lakken vil krølle seg på taket. Han Richard leser på alle pakkene og fordeler de rundt til de som får. Til Pelle fra Lars og Lure. Til Sally fra Janne. Til Pelle fra Tasse Tyv. Det er han Pelle og Sally som får mest gaver, og det er han Richard og Janne som åpner de. Jeg er så spent på hva jeg får hos deg, Pelle, sier hun Sally. Jeg er også spent på din gave, sier han Pelle og flytter seg litt nærmere hos Sally. Motorvarmer, jubler hos Sally når hun Janne åpner gaven ifra han Pelle og han Richard. Et nytt reservehjul, sier han Pelle og tror ikke sine egne lykteglass når han ser hva hun Sally og hun Janne har gitt han. Gode jul, glade jul, reservehjul. Han Pelle er så glad. Han Richard og Janne har kjøpt hos Sally og han Pelle et stort bilpledd. Det varmer godt når de legger det ut over panseret.
hos han Tasse Tyv får han Pelle et nøkkelskilt til å henge på veggen. På skiltet står det, han, Tasse, er blitt snill. Å, tusen takk, Tasse, sier han Pelle. Han Tasse hører ikke hva han Pelle sier, for han er blitt så forelsket i ei av politidamen.